Rødt-leder Bjørnar Moxnes, er du fornøyd med unnskyldningen du har fått og Stortinget har fått fra Sylvi Listhaug? Nei, altså hun er lei seg for at folk har blitt lei seg over det hun har posta, men hun går ikke tilbake på innholdet. Beskyldning om at Arbeiderpartiet og stortingsflertall setter altså terroristenes ve og vel over nasjonens sikkerhet. Det er en usann beskyldning. Den er uakseptabel. Jeg tror at etter dagens forestilling så er mistillit mer aktuelt for de andre partiene enn det var før Listhaugs såkalte beklagelse. Det er vel Arbeiderpartiet og Kristelig Folkeparti du må få med på det mistillitsforslaget du har stilt. Har du fått noen signaler derfra? Vi får en helt massiv støtte fra medlemmer og velgere i både Kristelig Folkeparti og Arbeiderpartiet som sier at nå er nok nok. Nå har hun gått over en grense, hun har fått sjansen overfor Stortinget til å beklage seg og unnskylde seg. Hun går ikke tilbake på det som er kjernen i postinga si, som er å trekke en kobling mellom at de som er uenige med FRP er mer støtter terrorister framfor å sikre nasjonens sikkerhet, og det tror jeg gjør at flere vil støtte forslaget vårt. Hvorfor er det så vanskelig for politikere å si unnskyld? Nei, det handler mye om prestisje sikkert, og så handler det også om at Listhaug setter noen velgertaktiske hensyn over det å snakke sant i den saken her. Hun vet at det finnes mange der ute som hun kan vinne for sitt parti og få stemme fra i valget ved å nøre opp under et hat som er livsfarlig, men det gjør hun fordi det tjener henne maktpolitisk. Og det står jo ikke henne så mye til ære, men det er nok en realitet at det er det saken handler om. Det du beskriver nå er ganske alvorlig. Og nøre opp noe hat for å komme seg opp og fram. Ja, det er jo dette som Støre selv har sagt at Listhaug gjør, og som hun åpenbart enten etter dagens forestilling ikke helt skjønner, men det tror jeg ikke noe på. For Listhaug, hun er en meget klok og meget smart politiker, så hun velger heller å bevisst nøre opp under det, spille på det hatet, vinne de velgerne, for de kan tjene henne og hennes karriere politisk, framfor å snakke sant og framfor å gi en tydelig beklagelse. Takk skal du ha.